Programmet presenteres av Sparebank 1 SMN. Sammen får vi ting til å skje. Elmann. Trivelig, engasjert, profesjonell. Levanger kommune. Nye boligtomter, Holåsen, Levanger. Og Drømmeaften 2021. På midten av 90-tallet så var det jo da mye diskusjon om fotballen, og var det mange av oss som syntes at nivået var ikke sånn noe videre. Nessegutten var i 3. divisjon, Sverre var i 3. divisjon. Vi hadde et ønske om at vi ville lenger opp. Så det var jo veldig mye snakk om det, at det skulle ha vært forsøkt å få til en samling da, for å få til et B-lag. Men så var det mange som sa at det blir ikke noe godt lag til to dårlige, sa. Det var noen som sa. Så det var jo delte meninger om hele saken. Men jeg var overbevist om at vi må prøve noe nytt. Altså, først da, hvis Sverige og Nessegutten slår seg sammen, så vil økonomien, som ble mer og mer viktig, så vil jo det være lettere, tenker jeg. At du slår sammen to, så blir det liksom en trener da, for å ta et eksempel da, og mindre kostnader, men større ressurser da, til å kunne dyrke fram talentene da. Talentene var der. Og etter hvert så ble det da etablert en gruppe som skulle utrede dette, eventuelt sammenslåing. For sammenslåing har det vært, hva har det vært snakk om enda tidligere? Det er like etter krigen i 1946. Da hadde det tatt initiativ fra det som heter Levanger AIF, sammen med Jens Sverre, der de gjorde et forsøk på å danne en ny fotballklubb. Målsettingen var vel egentlig å samle alt som var idrett i Levanger under et felles lag. Og det var gjort vedtak, positivt vedtak, både i Levanger AIF, eller Levanger idrettslag, som de heter etter hvert, og fotballavdelingen i Jens Sverre. Og det var vedtak på at de slå seg sammen, dann et idrettslag, og det skulle hete for Levanger fotballklubb. Det var nettopp det stranda på. Det var navnet. For etter det positive vedtaket så gikk det så langt at de tok kontakt med Norges fotballforbund, som underkjent vedtaket. De ville ikke godkjenne det der. Salen på huset. Her er jo et rom som kan brukes av alle egentlig, både klubben, men også alle i Levanger. Og da har vi måttet tenkt på det, hvordan vi signaliserer det gjennom estetikken også. Vi skal åpne opp, så det blir store glassfelt der. Og så blir det også en inngangsdør der, sånn at folk vet at her kan de komme inn. Veggene har jeg valgt å holde forholdsvis rolig i fargen. Det er en lys, lettspiselig farge som kan fungere i mange lag. Det er litt for å gi folk muligheten til å pynte som de vil. Her er jo et rom man kan bruke når man skal ha en konfirmasjon eller et bryllup, eller man kanskje blir litt nysgjerrig og kommer inn og tar en kopp kaffe. Her så blir et fokalt punkt som folk vil trekke mot med en ganske stor rød sofa. Rødt er jo LFK-fargen, men det er også en farge som skaper mye energi.
Så her i dette rommet så blir det brukt ganske sterke rødfarger på møblemanget her. Og så tar man igjen rødtoner i andre rommet nå, men kanskje i en litt roligere setting. Så dukker det opp på redaksjonelt hold i Levanger-avisa i midt på 60-tallet. Der det kommer forslag om en Levanger fotballklubb. Så det var etter et stort tap både for Sverre og Nessegutten i fjerde divisjon. Så de konkluderte med Dam, en Levanger fotballklubb. Så gikk det 5 år til, og i 1970 så var det signaturen Lunik i Trønderavisa som tok opp ballen. Og Lunik, det tror jeg var den gamle ærverdige Andreas Lundan. Så etter de mulighetene da, og kunne gjøre en ny klubb, få mer ressurser, økonomiske ressurser inn i den klubben for å dyrke fram et bedre, dyrke de talentene som var der. Alternativet, som jeg bruker å si, og det er helt tydelig, alternativet var å spille i gateserien med ikke noe gærlig sagt om Ekne, heller ikke Marskabygda og Skogn og så videre. Men det liksom ramlet ned på det nivået da, sånn 6.-7. divisjon. Vi har det artig. Under Ole Fritt så har signaturen JK oppsummert det hele kanskje. Han var på 60-tallet så var han nyinnflyttet i Levanger. Den gang spilte Sverre i 3. divisjon og Nessegutten strevde i 4. divisjon. Og i et godt lag ute på Nesse så kastet han fram tanken om at det ikke kunne vært en idé for talentfulle og ambisiøse Nessegutter å melde seg inn i Sverre. Da kunne det jo være mulig å få en brukbar andre divisjonsklubb i distriktet. Men da ble det tatt kraftig skole av en traust nessebonde. Det høres tydelig ut at du er ny her i Levanger, ja. Du må da forstå det, gutt, at den dagen en ung gutt fra Nesse melder seg inn i Sverre, så gjør han seg selv arveløs. Så det var holdninga på Nesse så sent som i 1982. Og grunnlaget for en Levanger fotballklubb var kanskje ikke på plass enda. Jeg spilte i Nessegutten fra 85, eller jeg spilte jo hele barnefotballen selvfølgelig da, men i A-sammenheng, i 85 opp til 89. Da tok jeg en sjans og gikk over til moderklubben Sverre. Det var en meget spesiell periode. Jeg kommer jo mye til tida, det var mye avgiftsskriving, det var mye og skitkasting. Jeg fikk jo høre litt forskjellig på neste sida da, og at jeg gikk over til Sverre, det var ikke bra. Jeg kommer jo ikke de første kampene for Sverre jeg har spilt, men jeg kommer jo når vi spilte mot Nessegutten. Når jeg kom opp på Nessegutten i svart og hvite klær og skulle spille imot moderklubben, eller mot klubben min på en måte, der jeg hadde oppstarten, så ropte de Judas til meg. Og det var jo litt spesielt da. Status per nå er at møterom er ferdig. Stallions pensjonistrom er ferdig malet. Gangen er klar til maling. Og vi har nå da startet med hørtaking for større vindu og dør i storsalen. Videre er det jo å få gjort ferdig her og få sette inn vindu når de kommer i storsalen. Og så er det kjøkken, innredning, plata. Så er det plata på klossettene pluss vaskerom. Og så er det jo selvsagt inngangspartiet da, som kommer etter kvart her. We'll be right back.
Da vi inne I garderoben til A-laget på Levanger. Her har det skjedd mye siden sist. Det rivet, det lagt nytt gulv, nytt tak, ordnet klart det nye dusja. Det gjort klart med kubbing og ordning, sånn at man kan sette på båser til hver og en spiller. Det blir bare så utrolig fint, og vi gleder oss vanvittig mye til å ta I bruk denne garderoben. For meg, når vi startet på den debatten, så var det en måldebatt. Var vi fornøyd med å være I tredje divisjon, så måtte både Nesseguten og Sverre fortsette. Men ønsket vi at vi skulle lenger opp, så var det, I mitt høve så var det ikke noe alternativ å tro at vi på Nesse igjen kunne greie å spille oss opp I det neste øverste divisjon alene. Fordi at det både det sportslige og ikke minst det økonomiske. Ja, så var det stilt helt begynnelsen på 90-tallet. Jeg tror det var 1991. Da blussa debatten opp igjen. Og da mener jeg en sentral person, det var Knut Erik Lund. Han hadde noen leserinnlegg der han var ganske klar og tydelig på at nå var tida moa for en sammenslåing. Motstand, og det jo ikke så vanskelig å skjønne, det jo tradisjoner I begge klubbene. Så det å gi avkall på det som kanskje har vært kjernen I lagene, det var ikke så enkelt, spesielt for de eldste. Men da ble det såpass konkret at det ble dannet en utredningskomite med folk fra hovedsakelig begge klubbene. Fundamentet var jo en par stykker fra Nesse og en par stykker fra Sverre. Som begynte da, så var det en Harald Berg som ledet den gruppa. Og det jo som en Harald Berg sa selv, han aldri sparket en fotball. Men han var veldig flink som leder og losa denne gruppa. Da. Og så skulle vi komme med et... og vi har ikke noe mandat til å stifte Levanger fotballklubb. Vi skulle se på muligheten til å gjøre noe med fotballen I Levanger. Det ble litt mer med det når gruppa ble nedsett. De gjorde en kjempejobb. Og sånn så ble det også da på årsmøtene I 96, både I Sverige og Nesseguten, da en sak om sammenslåing. Det var jo bestemt sånn, det var veldig profesjonelt gjort, synes vi da. Samme dag, samme tid, begge møtene. Et på Nesse og et her. Og det var litt spennende, men vi som hørte Sverige, vi var ganske sikre på at her hadde et stort flertall før. Og det visste seg at det ble et overveldende flertall her, og det ble for så vidt på Nesse, men noen stemmer var imot det da. Og de motstandere trodde vel de var litt flere enn hva de ble når avstemmingen kom. For da ble det 47 stykker som var på årsmøte, og 4 stemt imot. Det kreves jo 2/3 flertall. Når det var ferdig, da, så var ikke dermed sagt at nå sammenslutningen et faktum. Dere måtte vedtas I et hovedstyremøte til begge klubbene. De måtte si ja da, hvis det skulle være. Og det gikk jo smertefritt. Da. Og så det var jo Varte, LFK. Så da Varte, for første gang siden 1914, Levanger fotballklubb. Og han, Runar, han stilt veldig til krav til spillere og til oss I rung. Altså, vi måtte løfte oss selv I nakken for å ta herre mer på alvor, vi også. Oi, oi, oi! Det ble en liten banestorming på Mohan. Programmet presenteres av Sparebank 1 SMN. Sammen får vi ting til å skje. Elmann, trivelig. Engasjert, profesjonell. Levanger kommune, nye boligtomter, Holåsen Levanger. Og Drømmeaften 2021.